Velkommen til fuglatáttur. Fugleren som vid området høvdu solan. Sála en sjófugler som heldur til ut i havnen til han ikke landet. Sála øyer spjatt i Nordatlantshavet. Store parster av stånden for å sore etter vetre, men til å være nekra soler alt året øysne i førjen. Man sier at solen tekker land av Polsmesso 25. januar og fyrir i Berge av Leibarsmesso 24. februar. Sála største bofuglen i førjen ved en fløye som en faun. Hon sast om alt landet, men øyer øynans vestanfyre og i Midtneset. Sála støyte seg etter føye ved miklar fer nere i Kjekven tom vøyer og kæva nere av mer enn 20 meter dype. Hon etter særlig oppkjørfisk, såsom makrel og silt, men øysne lottno, tosk og annan fisk. Sála hever kuilaskappa vel, lengar smela vondjer og lengar kropp. Hon alt mjøa og elegant. Gammal fugler i botøyne hever kvitan kropp, gulligt hødd vid blavon egnarinje, grøgrønt nev, svarstan ytravång og svarsta føtter vid grønnon rypon. Av vetre kvitnar hon hødde. Ungfugler grå, brun og kvitsprøklotter vid svarston vele, og det teker Sála 5 år å bli fullvaksen. Sála øyer i stauron bølon, ofta i stakkon og adrenkon. Bøva versper i april-mai, vanliga et øynstakt egg, men i kjølsommerføren og 2 egg i øyne urspt. Bøva og stedje skiftast om å bøla, og begge foreldrene ber ungan om føye, ved å sputja føyene opp bant i gapet av unganen. Ungen tja Sála vil røpter ompel til ut i august-september måned, ta han hever mist stolene. Etter hekta vil han nevnt græshula. Etter 9-13 vikon fer foreldrene fra unganen, og etter 20 dager vi ungar føye, fer han av flå. Sála hever et holdt særstakt nev som kan touchast og brøykast, så at gapet vukkast. Såleis fer hun tidje og svølt ståra fiskar. Og spyrst du Midtnesfolk hva de halda om Sálana Sverige i valest? Sálan gau.